Tor Jonsson var en av våre unge døde. De fire diktsamlingene han gav ut fikk ikke det vi i dag rekner for høyt opplagstall. Bare noen få tusen. Men 40 år etter at han døde, har de samla dikta hans kommet i 5 opplag. Det forteller oss at det hele tida har vært noen som har funnet fram til det han skrev. Nå er han folkeeie. Men ikke noe skrivende menneske blir folkeeie av å få samla dikt ut i 10 til 15.000 eksemplar. Det skal noe mer til. Tor Jonsson, hva er det med han, dikteren fra Grågrenda? Det er så mange som går til dikta hans når de skal lese noe for andre. Og nå er det satt toner til mange av dikta hans. Slik når han nye generasjoner. Han skrev fra hjerte til hjerte, og det er i samværet mellom mennesker litteratur forlangt liv.